Kjære delegater, kjære landsmøte, dette har vært en fantastisk helg. Dette har vært en helg hvor vi har meislet ut masse viktig politikk inn mot det kommende og svært viktige kommunevalget som ligger foran oss. Det at vi går dit så samlet og så sterke som det landsmøtet her har vist, det kan bare bety en ting, sånn som jeg ser det, nemlig at vi ligger an til å gjøre et knakende godt kommunevalg når alle dere reiser hjem og bruker den inspirasjonen som vi har gitt hverandre denne helgen, nettopp for å gjøre hverdagen enklere for folk flest. Mange viktige resolusjoner er vedtatt. Mye viktig arbeid som skal gjøres av stortingsgruppa og av partiet. Og det skal vi følge opp med stor glede. Det er jo helt opplagt viktig både å gjøre det vi nå sier at vi skal gjøre innenfor eldreomsorgen, som har vært Fremskrittspartiets kampsak så lenge. Og men si, det eneste jeg er lei meg for, foran dette kommunevalget, det er at eldreomsorgen kommer til å stå øverst på dagsorden en gang til. Og grunnen til at jeg er lei meg for det, er jo at utfordringene burde vært løst for lenge siden, tatt i betraktning alle de flotte lovnader som kommer fra særlig Arbeiderpartiet i valg. Men da handler det om vilje til å følge det opp etter valg. Og det er altså den viljen som uteblir. Og det til tross for at vi lever i verdens rikeste land, til tross for at vi ikke mangler penger til å gi eldre mennesker i dette landet den verdige omsorgen som de faktisk fortjener. Men da må man også være villig til å endre på systemet. Man må være villig til å endre på finansieringen. Og man må ikke minst være villig til å lovfeste rettigheter på lik linje som det våre barn har. Og jeg synes egentlig at det er helt utrolig at ikke vi har kommet lenger i 2011 enn det vi faktisk har. Vi har fattet vedtak om utdanningspolitikk som er utrolig viktig for dem det gjelder, nemlig våre barn og deres fremtid. Vi har fattet viktige vedtak innenfor skattepolitikken og næringspolitikken i trygdespørsmål som også kommer til å være viktig for Norge i årene som ligger foran oss. Det er ingen grunn til at ikke vi skal snu hver eneste stein for å se hvordan vi kan stramme inn på det misbruket som helt åpenbart finner sted. Jeg registrerer at det typiske svaret fra Arbeiderpartiet i sånne spørsmål, det er at vi kan ikke gjøre det, for det kan hende vi kommer i konflikt med en eller annen internasjonal avtale. Men jeg mener at vår jobb som politikere i Norge, det er å snu alle steiner. Utfordre alle lover for å se hvordan vi kan ivareta dette på en god måte. Og vi skal altså ikke gi oss før vi har prøvd. Jeg er helt overbevist om at det er mulig å stramme dette inn, men da må man være villig til å utfordre, og ikke bare resignere og logre, fordi man er mer opptatt av de internasjonale avtalene enn av konsekvensene av dem. Jeg har lyst til å be alle våre ansatte om å komme frem. For uten dem så hadde ikke dette landsmøtet vært så bra som det er. Uten dem så hadde ikke arbeidet vårt gått like lett som det gjør. Så jeg har lyst til at alle våre ansatte kommer frem og tar imot landsmøtets hyllest. Det er litt av en gjeng.
Så jeg har lyst til å takke hotellet for at de nok en gang har gitt en god ramme rundt vårt landsmøte. Så jeg har lyst til å takke dirigentene for at de har ledet møtet på en myndig og humoristisk måte, I hvert fall innimellom. Nå får dere blomstra Øystein. Så helt til slutt har jeg lyst til å takke dere. Takk for at hver enkelt av dere har bidratt til at dette møtet har blitt en så stor suksess som det. Det sammen vi sterke, og det kommer også valgresultatet til å avspeile når vi får resultatet 12. september. Reis hjem, driv valgkamp for folk flest. Møtet hevet.